Her er det filminnspilling i Molde. Den nye norske filmen Gulltransporten. Og det er en ny norsk film som kommer på Viaplay senere i år. Regissert av Halvard Breien og har med seg Jon Øygarden og Sven Nordin i hovedrollene. Og nå er jeg da utenfor settet da, til filmen. Og ja, det er utrolig spennende også. Og ja, en ny norsk film, regissert igjen av Halvard Breien. Så det her er veldig spennende. Det er veldig spennende det her, ja. Utrolig spennende prosjekt. Wow. Gulltransporten handler om at gullet ble fraktet fra Oslo til Superbgården i Molde, og gullet ble oppbevart der, og så ble det fraktet videre til USA. Så det er jo veldig, veldig spennende da, prosjekt. Så ja, dette ser jeg virkelig frem til også. Thank you.